Det så øyelig simpelt. Alt som du setter i stegen fire, sanna frelso. Setter du nekka i stegen for sanna frelso, og du kallar det Guds tilbyan, og folk lodteker i her, og du kallar det Kristi. Men du spyrst disse falskene, du frelst du gåa? Du frelst du gåa? Gåmul folk, det klara dodge i morgen? Nei. Så gjør du dem noen runda vaffel og en kjatt, og det ikke frelst. Og du kallar det kristendom. Og du sier det eta blau, du sier det eta lika med Jesu Kristus og drekka blau hans herra. Men de vita seg ikke frelst, de jo ikke frelst. Det ikke kristendommer. Det religiøsiteter, og ta i det så, at det falskt. Du setter til, sier du, alt avgoda tilbyan, som du setter i stegen for det sanna, og du kallar det satt, men det ikke satt. Ta til avgoda tilbyan. Og det enskun idolatry. Sjalt om du brukar Jesu navn og kallar det kristelitt, men løyer at ikke til frelso, og ønsken som her frelstor, og det kanskje øyn som blei til å møte i 1925 eller et eller annet. Så det idolatry. Avgoda semi. Det nekka til som øyder at bløyva, gerast, frelstur. Det vid tusendavis av folk som vittna i Førjun. Altså, hetta slunch i framan i grunnen av Falkakirken i Førjun. Hva det til for nekka? Stendur en prester her. Folk som har blivit frelst. Ikke religiøst. Og men heter av fittast av folk som blir 5 år og ditten datten. Og det så hampelitt. Men det veit seg ikke frelst. Og et frelst folk veit seg frelst. Det veit seg. Det ikke bare at det hender nekka. Nei, det hever nekka inn i uiser. Det veit det. Og et religiøst menneske strøyest og ta vevnar, og ta beist ved seg sjålt, og ta vevnar, og har vi gjort nok, det nu klar? Nei, jeg vet ikke. Så det falskt. Det nekka som øytra bliva endurføtter, det bliva man ikke av halg og skurnar stund, som det sier. Jeg prøver ikke. Jeg var bare i døptur og kom mer over alt det her. Men så ble vi frelstur. Ta sa jeg til at jeg ikke med til i åren, altså, jeg vil til alt der, og jeg finner ikke prestens hånd, og ditt, og det kom mer over. Jeg ikke med til 3%, 5%, 8%. Jeg var fullstendig støyn deier. Fullkomlig. Inntil det ble frelstur. Men som smadrongur, og skilt smadrongur bo i heima til foreldrene og noe her, ta vært det galtande i meg at det var halvgaver av foreldrene, som Fyrregrunn 6:14 sier. At bøtnene til høylav nere høylav. Jeg kjente det, og det visste jeg. Jeg ut i rann og spalte i skjeit boa og sånt. Jeg hukte opp etter Jesus, han åtti. Men så da jeg ble 11 og 12 år, så jeg minnes det vel. Jeg hukte opp etter, den rastla. Aufrier, et eller annet. Jeg er ikke fri ved Jesus. Jeg var værur mine synd, det er omgang vært før. Jeg var værur, som smadrang på værur vi min kullaskap. Men det var bare kullaskaper. Nå var det synd. Og jeg har svart hjärsta. Og jeg fylltes i øtta.
Men det tog kommissionen ikke borster. Det tog altarbordet ikke borster. Og jeg heldur pressens hånd, eller nekka som helst. Det tog evangeliet. Jesu blev og et kall til sanna omvending som at vi gengar sånne synd i hjertan og flytja til krossen. Ta iso gjør det her. Jeg ender til ikke, sånn omvending ikke tekka seg saman, men det at genga ui seg sjálvan, at vi genga. Lukka som vilste soneren, bortfaren soneren gjør det, han tjekk ui seg sjálvan. Jeg vil færa. Han sa det, og han vendte seg ved 140 grader, og han bare dvorst, fær til færen. Til ikke at rådde opp til seg sjálvan. Til genga. Til færa nere knæ og bia og akkadla til okkom. Det ikke annan til. Og færen kom rennande i møtrunden. Gleddes til å suttja. Går det skegvar hans føtter og ringo hans hånd og slakta i gøyngarkolven og ditten datten. Hvis vi vet evangelisk tryggvand i høverstanda modell til at avnokta okkara frelso, så avnokta vi Jesus. Og fyrir jeg gløy atur inn under sakramentalismo og sacerdotalismo som prestaskapur, så fattla vi fra trunne. Ta verir aldrin atur tja mer, til øyne forhengt tja mer. Og jeg minnes det. Jeg satt i kyrkju og Akureyri. Jeg satt i kyrkju i Ridvik og 6 år var jeg frafallen, men jeg var kyrkjegengare. Men jeg var frafallen og støynhamrande deir, religiøsur, som jeg var ikke vet, men støyn deir. Det ikke. Det ikke. Det ikke som kan komme i stedet for sanna frelso. Og prøv at du har sett noe opp her som formrunde, tradisjon og dogma. Kyrkjebøkene sier det her, at det gammalt, gonger 8 til 1500 nekka. Nå prøver vi køyre det her jøknen, vi køyre det her messa og altarbordet og bla bla bla, håndene og ditten og datten. Løye det nekkan til frelso, du ikke så tjata, jeg omgang se det. Men evangelisk boan og kall til omvendingar til at til troar, kall til omvendingar og troar og til jottanar av Herren Jesus Kristus som sunn personlig frelsere, det gjer. Altså, løyer til frelso. Det fører inn i Jesu favn. Det fører folk vi sånn engrande, sånn vikengande hjärsta om sina synd til å bodja seg vid krossens fot. Og her er takk imot i honom. Her er takk imot i honom av sånn, og det hender. Det skammes ikke ved glede på skap Krists, til at han Guds kraft til frelso. For kvønt han som tror av Jesus, og hans offer. For jødan fyrst, og også for Grikkan, Rom 8:16. Altså så det einfalt. Og vi kunne ikke sette nekko i stedet for hatta. Hvorfor nekka som vi kallar daubudla, altarbor og dytten og datten, konfirmasjon og alt det der. Det skrambul. Det skrambul. Det falskt. Det fromt. Og folkaligt og dytten og datten. Men før kommer fra oss nær frelstur. Før kommer fra oss nær frelstur. Jeg vet ikke om et øyneste menneske som kyrkjan er frelst. Men evangelieboanen, evangelisk møter,
det gjør. Det frelser. Han hever sonen hever liv, han ikke hever Guds son hever ikke liv. Første Johannes brev. Han hever sonen hever liv. Du måste hava sonen. Never mind breie og vøyne. Et sonen, og du ete ta breie som kom ned av himne. Ta breie som han blir eta til, ta blir han til eta til endurmenningar seg, og vøyne, altså ribenasaften, som du skal smakka og svalja. Det til at minnast og fagna hans offre, som grunden til tunna frelso. Det frelser ikke. Det ikke magist ut tog, så har du trust du tog til nekka magist, så heldur du god for en gandakall. Så har du en trellmøver. Hatt høynskap, hatt høyndømmer. Jeg har hørt alle mulige sånne røverasøver. Jeg har hørt flere sånne røverasøver. Jeg trykker ikke på nekker av dem. At et eller annet Jesu blå, at her vun i byggeren var knappt blivet til blå. Jeg så onker et eller annet gjort underfyrtikon. Så vi drekka ikke Jesu blå. Ongen nekkerne tror ikke Jesu blå. Jesu blå alt i himmelen. Men i andan virkar det iver okkon, og det rønsar. Men fysiskt drekka vi ikke Jesu blå. Fysiskt etar vi ikke Jesu likan. Det ongen nekkerne gjørst. Ikke et øyneste øyt menneske. Det omgant i hent. Og det kommer omgant i et henta. Men at eta han atlan og øye han atlan, det har vi millionavis av folk gjørst. Det forteller meg at 30.000 folk blir frelst dagen kring hjørna nu. Særlig her som forfylkingen størst. Her ulma det, her vekser det, tronges i jøknen. 30.000 folk dagen blir frelst. Det ikke et baptister. Nå de fleste av dem pinsar, hoksa der til babsar, nere i Ebenezer, at det altså ikke babsar. Det det overhøver ikke. Det minst at det som babsar. Og størst flertall at de talar tungun, bla bla bla. Det gjør det. Og de frelst. Halleluja. Eie. Nei. Så har du trust gjerst du det til magist og sånt, så hever du ikke en sanna trygg, og hender nekka magist ta, og i samband vi annakvart døpsvattnet eller elementene i herrens båre hender okkurt her, så det ikke annet enn ta i Marie standminder tara. Hvor gjør det? Et eller annet. Onkur sier til, onkur Degne fortalte meg til, han prøver å for å drekke av halvgaven døpsvattnet, og han så i meg. Det viser til at det bor særlig kraft ut i. Jeg høver ikke. Han så i meg til han trodde i. Og han tror en liggen. Tog kunne det hente. Men gjør det godt til? Nei. Han sa falska trygg gjør det. Trygg av Jesus Krist. Et han og fyllt honom. Fylg honom, ikke fylg, men fylg. For søren, jeg må altså ta seg rett. Og hva skjer i Batland, for søren? Hva skjer i Batland? Skjer i Batland? Røver og søver om gant og ditten og datten. Varst du hva? Kanskje akkurat av søvnen satt. At det aller helst katolst. Og det ræmast og fennaskaper. Marie standbinder som bløa. Og onker munkar som slett ikke frelster, som genga og bia og telja beter og knapplega så får der hål i hendene, blå renner ur hånden og hikk, og et under fra gode nøy. Han devet på setter, og ikke annet.
Og så bløyer han her i 40 år. Høylaver mæver, humbuk, i røys frelstur. Spyr han om han frelstur. Han vet ikke hva det er. Ta i tun trygg for av løy, og du trust gande og patrygg, og som slett ikke sannløgjen, som slett ikke bibelske sannløgjen, for å tenke at henta, så det til andre som gjør det. Jeg visste ikke av føtten av nøkru, stande fast plantaver og i Guds høylaja åre. King James og føresko, ensko og føresko. Amen.